Hei, jeg heter Camilla, og jeg jobber på Peninsula College. Jeg er fra Norge, Kongsberg, og jeg var student i USA for en del år siden. Hvis du tenker på å studere i USA, vil jeg anbefale å starte på et mindre college som er godkjent av Lånekassa. Ikke bare blir det billigere å først studere på et college, men det er også lettere å akklimatisere seg til å bo og studere i USA. Du har flere colleger å velge mellom, men noen av de grunnene til at jeg liker Peninsula College er at den ligger i en liten, koselig by ved havet, Port Angeles. Men byen er nærme nok til Seattle at du kan lett ta deg en tur og oppleve bylivet. Det er også en ferge som går til Canada, ca. 5 minutter fra skolen. Vi er litt mindre, så vi alle som jobber her vil at du skal gjøre det bra. Og det er enkelt å få hjelp hvis du trenger det. Naturen i området er helt nydelig. Colleget ligger ved åpningen til Olympic National Park. Hvis du liker å gå på fjellet, så er det grupper som du kan gå med. Øst, ca. 40 minutter, så er det en av de nordligste regnskogene. Du kan velge å bo med en amerikansk familie, i skoleleilighetene eller leie noe i byen. Hvis du er interessert i basketball, fotball eller e-sport, så har vi lag som konkurrerer og gjør det ganske bra på landsarenaen. Og sist, men ikke minst, så har vi mange programmer å velge mellom, så hvis du er interessert, så kom og snakk med oss, og så skal vi prøve å svare på alle spørsmålene dine. Her kommer noen bilder om området og om colleget, og så kanskje jeg ser deg i Port Angeles.